Grensemarsjen 2013. Vi blir her. Ja. I dag har vi hatt en dag med spesielt vær. Det har vært regn, gått 10 minutter, vært sol, gått 10 minutter, øsa ned, gått 10 minutter, blåst. Men vi trasker på, uten sti. Vi skal snart opp i fjellet. Wow. Det er liksom, vi kaller 600 meter fjell, så er vi på fjellet nå. Ja. Så får vi håpe at tåka ikke er der hvor vi skal. Dag 22. Vi ligger, eller værfast og værfast, men vi skal jo over fjellene og ganske høye høydemeter. Da er det kjedelig å gå ut i været der det er tåke og regn. Det har vi gjort før, og det gikk jo, men vi har ikke lyst til å oppleve det igjen. Det blir vått. Det blir vått, veldig vått. Så vi kjemper nedenfor fjellet, eller nedenfor massivet. Så vi håper det klarer opp i morgen, så vi får en OK ferd over. Så i stedet for så løser vi kryssord, og så løser vi bok. Og så har vi to realer i dag. Det er sjukt. Så vi bare satser på at været blir litt bedre. Det er sjelen når det skal være regn konstant. Regn av og på, av og på, av og på. Alt er vått. Ja. Nei, det går over. Slemt. Why? God morgen. God morgen. God morgen. Vi er på vei oppover i fjellet. Etter at i går så lå vi så å si veldig fast nede ved den hytta der. Det var masse regn og tåke i fjellet. Og vi tenkte at livet var håpløst, vi kom aldri til å komme over. Og håpet bare at det skulle lysne opp i dag. Og da vi sto opp i dag, så var det tåke i fjellet, sånn som det var. Disen lå her vi skulle gå. Og det så ganske mørkt ut. Men vi pakket sammen. Og nå lysner det opp! Det var sol! Der! It's amazing! Så det ser ut som at været endelig er på vei. Vi er kommet til fjells! Vi er oppe i Kjøkefjellet. Det er 7. juli, og vi gjør oss klare for å gå på snø! Oh yeah! Alt for lenge siden sist. Det er fjellrype her som følger veldig godt med på Kristina. Hver gang hun går så begynner hun å lage lyd, og hun stopper, så hva skjer? Thank you.
Det ble ikke akkurat solvær i dag, heller. Nei. Så nå har jeg faktisk funnet seg litt gamme. Så jeg har fått varme og fyr i ovnen. Så, ja, jeg kan ikke slett å se, men vi tørker masse klær overalt. Da skal vi være en times tid eller to. Ja. Slapp av og få tørke alt. Masse båter til et bittelite vann. Midt ute i skauen her da. Vi nærmer oss en hyttefelt nå. Så det derfor. Men det bare så dumt ut for oss som har gått lenge på tur. Det er sikkert fint å fiske i vannet her da. Fant den bare bra, ut i skogen. Han var god. Hvor stjerne er på hytta der? Ja. Men det er ingen andre som tok den da. Uten sukker. Bildemarking. Veganer. Han er plantebasert person. Ser hvordan det går. Da har vi gått 300 kilometer på vår tur. 300 kilometer! Lur på hvor mange vi ender opp på nå da. Hva vil du tippe deg inn? Hvor mange kilometer ender vi på? 362,7. Hva tipper du på? Jeg holder på å tenke. Det tok lang tid. Vi har 4 mil igjen luftlinje. Så vi har en del mer å gå. Jeg tipper oss å gå 7,2. 372, ja. Hva skal vi vedde? Et eple på nervesen. Ja, et eple på nervesen. Vann i sekken, våtsekk. Den er nok lekke. Ikke bare med camelbacker. Så nå har jeg ikke vann igjen. Da later vi våre sekker for å se og prøve å finne et krigsminne. Det skal være et fly som styrte her under hva det andre verdenskrig. Med i hvert fall 30 personer ombord. Det kan ikke ha vært så veldig greit å krasje opp her, nei. Da vi skal gå de neste søndag, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag dagene. Ja. Det blir spennende å se. Da forlater vi stien og går våre egne veier. Nå skal vi rusle for oss selv. Blåfjell nasjonalpark.
skrive om. Nei. Flyvrak. Ja. 300 kilometer. Mm. Veddemål. Mm. Gått litt rar stier. Mm. Sett tre ryper. Mm. Spennende dag. Det regner ikke. Det er knått. Mm.